Nei, jeg er på ferie. Ja, det er første uka I ferien. Så jeg møter kompisen, så må vi jo på kamp. En kjempekul fotballmatch foran et fullsatt stadion og bortefest som har ryggen vår, så det blir bare gøy. Det en tøff oppgave. De oppe der og kjemper om gull, og vi må ha poeng. Så regner med de kommer til å komme ut I 100, og det må klare å stå imot. Og klare å ta vare på ballen og få et eget spill. Og vi sikkert presset litt ned I banen, men da må vi ta sjansen sammen som vi kommer og stå godt imot. Thank you.
i duellene, vinne våre egne, og så vi kommer til sjanser, så må vi bare fortsette.